Hei sann, YouTube. Dette her er Barfa. Vi skal spille noe nytt. Portal 1. Og så kommer kanskje Portal 2 etter hvert. Skal vi gå på innstillingene, for det er bare lyd. Ja. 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 Jeg vet ikke hvor kontrollen er, men det finner vi sikkert ut etter hvert, så ja. Her er vi. Jeg skal fort lære en gang. Så jeg ikke får vente at det skjer noe bra nå. What the fuck is this? Jeg må ha litt høyere sensitivitet. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer. Kai, enda litt lavere lyd. Hva skjer? What? What? That's creepy. Jeg må bare sjekke noe. Nå kan jeg spille forsynet litt, men da skal jeg fikse det. Ok, greit. Yes. Lyset forsvant, så hei igjen. Faen, så høy lyd. My head is fucked up. Jeg skjønner ikke opp. Jeg skjønner. Nei. Jeg har ikke sett Portal. Ok. What happened? Hjelp! Nå kan jeg få komme ut igjen. Hva, folkens?
Det er det samme. Hva syns du om at jeg driver med Skal begynne å spille Portal? Tenkte jeg skulle gjøre det litt mer enn bare nå. Ja. Hva syns du om at vi skal starte å spille Portal og lage en liten serie på det? Det hadde vært litt gøy, det. Bare få telefonen min ut og ringe her. Der. Laster inn. Ah, shit. Bare legg. Nei. Ok. Jeg kommer ut. Hva er det jeg skal? Åh, shit. Kult. Det er litt kult. Portal gun. Den har lignet veldig på den fra Minecraft. Ok. Lol. Oh my god, så kult spill! Oi, nå ble det lag igjen. Hey dude. Oi! Hva? Åsj! Nei, det er litt kult. Ok, greit, vi går videre. Nei, jeg skal skyte ut. Jeg tror jeg ikke høyreklikker, så skjøter jeg på andre siden. Jeg skal begynne å bruke penger på Steam, altså. Det var heftig. Ok. Det er en der oppe, ok. Nei, shit, den gjør sånn.
Thank you. Thank you. Come again. Så dumt. Nei, for faen, det er heftig. Hva synes dere, folkens, hittil? Blir det kult å se på det her, eller? Slutt med den der laster inn. Hva er den der meningen jeg tenker på? Ja, begynte jeg å lure. Døde jeg eller noe? Ja, det gjorde jeg. Sånn. Ah. Ok. Yeah. Det er heftig spill. Oh my god. Det var skrekk. Sorry. Funker, ja. Greit. Du går ikke an å skyte ut derfra. Ok. Jeg håper den videoen her blir redigert ordentlig. Skal jeg få lagt nytt til løpet den. Kveld. Det er fredag når jeg filmer den her. Just as you know. Men du kan se gjennom dette her. Det var sterkt lys, jo. Oh my god, portal er heftig.
har 299 FPS, jeg synes det er ganske bra. Så sikkert folkens, skår jeg. Ok, folkens, vi stopper den der. Så står vi og ser inn i portalen og spør. Shum, shum, shum. Kom og sånn. Sånn, står vi og ser på begge. Ja, men folkens, vi stopper episoden der. Og så sier jeg tusen for at du så på. Og så, nei. Så tusen for at du så på. Så håper jeg dere likte videoen. Og så ses vi jo snart. I en ny portal-video, Minecraft-video, kanskje løper jeg, jeg vet ikke. Men tusen takk for å se på alle sammen, og så til dere alle, peace out!